til I all din synd. De pakket sekkene og dro I tro. For Jesus leder jo, han som til stede. Klart at for Gud vil lede. De endte opp I ei avsides liggende lita bygd. Der var det sysselsettingsstopp, så all ungdom gikk på ledighetstrykk. Og det som hendte hver eneste kveld var at ungdommen samlet seg nede ved skjell. Jesus sto og hang på hjørnet, men gutta likte best på børnet. Sånn var livet. Hør hva som skjedde nå, de vittnet og de sang, og mang en gang sto folk og hørte på, men responsen var så liten og sliten, måtte gjengen ofte gå, og selv om Gud var til stede, så var gjengen skikkelig nede. Skal vi opp og reise videre til neste plass? Dette var en kjempeflopp, og vårt opplegg har gått rett I dass. Vår satsning kanskje helt bak mål, for folka her sleipe som mål. Om vi lokker eller om vi tvinger, ungdommen viser oss bare lange finger. Sommerlivet I år. Nothing happens at all. Finns det ikke noe å gjøre, som får folket til å høre. Når var det egentlig sist vi ba? Kun når vi ber kan vi bli fler. Kun Gud kan gi det vi vil ha. De kastet seg på kne og begynte å be, så noe snart skulle skje. Og Herre får fler til å reagere. Da svarte Gud, det skal jeg gjøre for dere. For sett så ut Guds ro. Vi kommer kjappere enn noen av dere tror. Og innen den neste uka var om, så begynte folk fra hele bygda å komme. For et rykte spredde seg over hele stedet. Om at Jesu navn hadde kraft og helbrede. In the greatest love of all, og pass til alle. For stadig flere svarte ja til Frelses kalle. Så ble det liv I år. Something happened in all. Nå var det ikke annet å gjøre enn å kaste både garn og snøre. I vi hadde hatt en tråd. Gud selv var kraft, helt fra start. Og folk skjønte Gud god. Snart var det sus I sekken. Hverken prest eller lensmann skjønte noe. Heimen brent for bruke sang. Folk sluttet å drive dank. Og skjell gikk punkt. Ei hore og en gammel munk ble begge frelst bak en sukkerbunk. En homse ble satt fri. Det rystet bygda ettertrykkelig. En gjeng med rånere og en bondetell ropte alle til Herren om frelse og hjelp. Både Bjarne Kål, Gunnar Nils og Harry og Kurt ble frelst og døpt og fylt. Ja, sånn gikk alt som smurt. Ja, de fleste ble med I bygdevekkelsen. Resten slapp fra det med forskrekkelsen. Endelig liv I år. Something new in all. Nå var det blitt liv og røre. For nå vil alle høre om Jesus. Altså all right til slutt. Noen ganger det all right, som sangen sier.